Jeg kan ha noen holdt på å si før jeg skulle dukke her nå. Jeg var midt i etter her, ja. Men jeg bare sitter stille på. Du har ikke en time å spille på. Men jeg kan ta her. Ja. Jeg tenker å sitte her på. Sitte nesten og fri seg, liksom. Så, ja. Så, ja. Ja. Jeg hadde varme, da. Jo, det var det jeg skulle si, ja. Litt mer body armor. Ja. Apropos sånne rare album. Det er jo altså A Death Metal Symphony in Deep Sea. Sånn i dyp sea, eller sånn. Åja, ok. Ikke. Eller stamp i dyp sea. For det er ofte sånn der symfoni nummer 13 i D, ikke sant? Det er sånn ofte sånne titler. Ja. Hvem er det som er på Conan Viper bort her nå? Ser du noe? Hva sa du? Conan Viper? Ja. Kosex. Virker han det? Ja. Han er det. Men ja, det er sånn death metal symfoni som er 50% orkestermusikk og 50% brutal dødsmetall, liksom. Og det er sånn weird mix. Og etter min mening så klarer jeg å få det sånn cirka til å funke. Når vi er inn på litt ekstremt etter, så hørte jeg på den nye plata til Behemoth. Det er ganske bra. Jeg hørte den komme. Jeg tror den kom i dag. Ok, på sist jeg sjekket så hadde ikke den kommet, men... Han er på første banen han jo. Ja, jeg er akkurat ferdig med deg. Nei, det er ikke han som er på det. Han, Kosexan er på... Hvem er det som er på det? Kosexan er på den, kanskje siste banen, som er med containeren. Nei. Det er ikke det som er siste banen. Det er tredje... fjerde banen. Det er tredje banen. Jeg husker det. Kosexan flyr over til andre banen. Nei, han der er... Hva heter det da? Det står her. Hva i verden står det der? Ja, det er oss da. Åja! Da er vi på hovedstreamen faktisk. Det Twin Stick Gamers var det du ikke klarte å lese. Ja, jeg synes det. Det jeg klarer å lese er... The... Og så står det bare... Vi er på hovedstyrene, da. Skrugrøs. Yeah. Odin klarte ikke å lese sånn krekal som står der, da. Twisty Gamers. Kanskje det er litt lettere å se lenger fra. Det er Twisty Gamers. And here we have the amazing Twisty Gamers! Så bare jeg hører masse på meg. Alle sammen jubler, nå er endelig gode guttene her, ikke sant? And this dude called Agile! Agile. The Agile Agile. Agile Agile. Jeg ser at Yogi Da Monk har begynt på Powerblade, og han bruker Everdrive. Jeg så Everdrive-menn inn, så det er tydeligvis ikke bare emulatorer ute og går ned. Nei. Håper han venter 30 sekunder, da. Selv om han bruker Everdrive. Jeg tenker faktisk ikke med meg, eller bare man faktisk ikke gjorde det. Skal vi kjeft på? Skal vi dra på noen banken? Nei, jeg er sikker nok til at vi kan gjøre det. Synes du kan dra til der bord, hvordan det er i veien med banken? Hva god du er, så bare, fuck! Ja, men har vi ikke lov til å skippe de 30 sekundene, og så legge dem til på slutten av dem da? Jeg vet ikke hvor streng den er på sånne ting. For den, jeg føler den liksom blir streng på noen ting, men ikke streng på andre ting, og det er så ukonsekvent på... Ta den bestemmen på, sånn. Mm. Så jeg vet ikke. Faen! For det var jo en regel, jeg vet ikke om det er det nå, men i hvert fall første gangen vi holdt ut sånn her, så var det jo ikke lov å ha commentary på streamen sin. Mm. Men alle andre gjorde det. Oh. Så da fant vi ut at ja, men hvis alle andre gjør det, så får vi gjøre det da. Mm. Hadde du lyst til å gå ut en tur, eller? Ja. Da hadde noen andre watch the button. Yes. Sikker du? Sikker du? De har ikke lagt ut billetter for RSM-ing av henne. Hæ? De har ikke lagt ut billetter for RSM-19-ing, ja. Nei. Det blir vanlig å si om det var det, da. Nei, i fjor så var det før jul, husker jeg. Rundt denne tida med, da, altså. Mulig jeg husker feil, da.
den så fort som mulig. Ja. Second to someone. Ja, nå vi off-streamen igjen. Ene playeren på... Hva det heter igjen da? Super Server? Nei, jeg tenkte på... Defender of the Crown. Ja, det Infinite Mystery, vet du. Ja, det han som... Som screamer i uke. Ja. Har ikke så travelt. Nei, han var ikke travelt, men... Han går jo blind hver gang han er hjemme. Jo, men blind lalla. Han er på Defender nå? Ja, han kan... Det er han jeg vet. Vet han jeg går på Omega 6, for han er god i Omega nå. Ok. Det har skjedd en gang spilt. Men jeg tror selv at... Altså, jeg hadde jo gått inn blind på de fire første spillene her, og jeg tror ikke jeg hadde vært på Defender nå, liksom. Men hva som Ninja er blind, da? Ja, det kan bli hard, ja. Det vil jeg tro. Det er... Hvis han klarer det, så er han god, ass. Mm. Fordi du vet ikke, hvis du går inn her blind, vet du ikke hvor du skal gå her. Nei, vet du ikke. Du har sjans. Er vi på Instagram, eller? Nei, vi er ikke på streamen lenger, nei. Nei, da måtte jeg gjøre plass til Infinite Mystery. De, ja, de bytta oss ut med Silver Surfer-spillere og noe greier. Klarer for Zico Shave. Det var Mr. Pepe på Silver Surfer. Ah. Så leder det på en måte. Første albumet deres heter Gal Agnostiske Drømmer. Med sanger som... Nei, Megaman 6 heter det på. Rett etter det her nå? Mm. Begynner å nevne det her slutten, eller? Mm? Det er noe som kommer i vår. Det tror nei. Det er sikkert noe på 9. plass, nå vet jeg da. Mm, ikke som skjedde enda ned. Nei, de er på Powerblade, de som leder. Introduksjon av fremmede... Nei, det, se bare den her da! Uff. Introduksjon av fremmede sæd i demonhertuginnen. Soter utenom jordiske rom. Legenden om den onde Jesu Kristus. 11.3.2011. Hopp da, for faen! Japans tarer. Fenris. Tarer, det skal være tårer da, sikkert. Farfar. Ja. Fenris ufer. Nei, jeg må ha ta dem ut. Vanlig... Genetisk demonisering av romvesener. Kosebams. Klønete svinekjøtt. Klønse steak, ja. Jomfru Maria fødte Dr. House etter dødsfallet av serien. Hæ? De her er russisk. Fantastisk. Det var en for bra titel av deg, altså. Introduksjon av fremmede sæd. Alien...
som er brukt der da, sikkert. Ja, det var alien sperm in demon matches. Ja. Ja. Men der var, ja, ok. Hva er det som skjedde innom der, egentlig? Vil jeg vite? Mhm. Litt sånn som i Zelda 2. Du vil egentlig ikke vite hva som går inn i den gamle hagsen. Tough sex. Mhm. Åh, fy faen. Hva er det som har blitt publisert? Hva kan man vise det? På CSG da? Jeg satt bare og tenkte på dere hyttevideoen. Den dro jo kjem ut til... Mario Party dro den fortsatt på. Ja. Det begynner jo nærmest slutten av Mario Party, tror jeg. Ja, den kom i dag siste. Ja. Den lyden også fucka på. Jeg tror at det kjempet som helt på den i... Ja, da tror jeg den var fucka på siste episode da. Det var jo siste par episoden, det fucka seg her skikkelig. For det har ikke skjedd det siste inn, ja. Nei, det var bummer dere her. Nå har jeg suttet med Bomberman, og det var de to første episodeene der. Det var ganske ille det nå. Men det hakket ikke i kommentarsporet da. Det hakket i spillbyten. Og videofiler liksom. Jeg skjønner ikke at det skulle være sånn i krøll, ass. Nei, jeg har suttet og pønsker på hva det gamle er, og... Er det en SSD, eller er det HDD i maskinen? Det er en SSD, men den lagret til HDD. Ja. Er det noen i chatten da? Nei, Otto og sånn. Jeg synes det var litt kult at vi var på mainstream. Det var jo det, men altså vi var der i to sekunder, sånn som vi har vært de forrige årene. Ja, fikk noen noen litt. Litt merke til det da. Noen her? Kanskje ikke. Synes jeg så deg selv, fordi det er ikke sånn at vi bare på den samme bane som meg, ikke? Nei, vi var på en noen minister, var vi. Det er jo som smurte der nå, vet du, så det er jo ikke interessant, de kan bemerke seg. Hvordan prosentmessig ligger han på i spillet? Skal jeg drive og følge med på time snart, eller er det... Nærmer oss slutten på deg, da. Ta igjen. To eller tre baner. Ok. To baner, ja. Men jeg fikk patcha opp om du med det, så det var ganske bra. Ok. Det ble et vanligere så hakk i spillliten og spillopptaket når vi valgte bane. Det er to på Powerblade. Synket opp. To på Powerblade, ja, det har vært god stund. Det synket opp lyden, og så bemerket jeg hvor lang tid opptaket var bort. Og så tok jeg og snapshot av det i videoredigeringen, og bare strakk ut et bilde. Sånn at det passer med lyden. Så det er jo litt skummelt dere også, vet du. Så hvis en eksplosjon kommer før en eksplosjon skjer i videofila, så ser du det som skikker på at oi, her er det som off. Ja. Så det var ikke så veldig gærlig. Det var ikke så veldig gærlig det som var gærlig, eller? Har du clean installet Windowsen på PC-en din, eller kjører du med Asus standard? Ja, det er clean install. Det er clean install. Mange år der PC-en din var helt fucka. Helt fucka. Da jeg fikk Windows 10, så var det fremdeles fucka. Men Windows 10 hadde en sånn helt fresh reset, som slettet absolutt alt. Når jeg gjorde det, så funket det. Da gjorde jeg helt mono Explorer og klikket hele tiden. I fire år, eller noe sånt. Det gikk plutselig over til... Det bare hadde et sånt kvalitetshopp som bare finnes safe, liksom. Rasmus, kan jeg kjøpe den? Ja, det kan du. Men jeg føler på meg at jeg bør ikke gå gjennom så mange øl i kveld. Fordi... Nei, jeg er bare litt sliten. Ja. Tok litt tid å rigge opp, eller? Ja, skjønt. En mann igjen. Nice. Gjerne husk på å si time er kjem, liksom, hvis du har muligheten til det. Ja, nå skjer bossen, så. Er du flink til å åpne? Eller jeg vet du er det, men det var min måte å be deg om å åpne for meg.
Det var bossen døde. Du så sånn, flink og så sterk, jeg var i meg, Jasmus, kan du det? Men da hadde jeg trykket på. Det var bossen døde og ble... Ok, når det glitcher, eller det blinker, ja, det sånn. Liksom. Ai! Men ja, døven, det blir bra når jeg synes Bomberman-episoden ble veldig morsom. Hva er det med? Jeg kan kjøpe... Jeg kjøper meg bare... Jeg synes det er dritsur hele tiden. Ja, du var litt salty, ja. Dritsalty. For hva da? Jeg spiller Bomberman 64, ja. Åja. Jeg brukte å være uslåelig i det spillet, liksom. Og så var Paul var ganske god i det. Han var dritgod, og så var jo ikke han full eller da. Nei, jeg tror han hadde litt sånn alkoholfordelet av meg, for det der. Ja, og jeg har ikke akkurat spilt det spillet litt heller, altså. Nei, så det er som det var dårligst, sånn sett. Nå begynner jeg å lage unnskyldninger, sikkert, men det er sånn her skjermen kjempeliten, langt opp i hjørnet. Ja. Og den er laggy, det vet jeg. Ikke at jeg skal skylde på det, siden det er ikke sånn time perfect. Du hadde mye på meg, så... Jeg tror jeg hadde. Jeg tror også Paul var ganske mye åndelig, da. Jeg føler at det var veldig mye jeg og Paul som drev å kuka med hverandre, at vi drev å fighte med hverandre. Ja, for det er fordi at jeg og Rasmus hadde liksom Boris Vendetta, så var du og Paul hadde deres. Ja. For Rasmus var helt sånn, faen, hvor er Petter nå? Nå har han gjemt seg en plass. Ja, du drev ikke å gjemte seg. Ja, men sånn... Jeg var jo definitivt dårligst sånn skillmessig, så jeg måtte finne på en måte andre måter å vinne på. Ja. Så jeg måtte jo bare stille meg bak den og stolpe og gjemme meg og vente en dag igjen. Da var jeg sånn, nå har jeg kanskje en sjanse, liksom. Ja. Så sprang jeg og Rasmus rundt lenge, husker jeg, en runde, for jeg hadde stått og gjemme meg, så bare hoppet jeg frem og Rasmus, nei faen, Petter! Og så springer vi rundt og slipper bomba, og så gjør Rasmus en tabbe og sprenger seg selv. Og så vant jeg, liksom. Mest douche måten å vinne på. Men det var liksom... Han var ikke her. På rein skill så har jeg aldri hørt å begynne noen gang, liksom. Det var en runde der jeg... Du død ganske fort, jeg vet ikke hvem som drept deg, men... Så sikkert sto jeg der du spawna når det var et spøkelse. Så du landet på meg og spratt av banen. Ja, det... Så landet du på meg igjen og spratt av banen. Stemme, det husker jeg, ja. Så måtte jeg flytte meg, men jeg sparket en bombe til der du kom til å spawne. Så du landet på den og spratt av banen. Så drev på sånn helt til jeg død. Ja, så han bare flirt at du sa takk, Rasmus, for hver gang. Synes det var sånn. Ok. Jeg husker det, ja. Altså, når du var veldig defeated, Adrian, så kommer du opp til meg, og så sier du, hei, Rasmus, kan Dei. Vi... Kan vi henge? Og så plukker jeg deg på kastet ut, og da sier du... Splitten er 26. Hva blir det, ja? 56, ja. Mm. Det er bra vi har mattehjelp fra Odin her. DJ Tal. DJ Tal. Da, 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday! Hva med den her da? Må du noe work? Nei, jeg spiller altså kanskje bare lengst tid. Was online, wasn't. Det hele Mega Man 6? Nei. Hele? Nei, ikke. Bare... 8 roboter. Ok. Hvor mange spiller jeg gjennom, ikke? Det her, også Power Blade og Ninja Gaiden 3. Du har 3 spiller igjen med det her? Ja. Litt skøy. Det er jo velkommen med. Oi. Jeg mistet det sikkert streamen litt veldig nå, tror jeg. Det gjorde vi sikkert. Ja. Kom bort tilbake nå. Skal vi drive og stresse meg, vet du? Der var det Elgaton som pillet, for der mistet vi jo all... All sjøen. Bortsett fra egen sjøen. For den blir ikke påvirket av det. Nei, det er sikkert splittet til eget. Splittet... Skartet sin av... Kjører igjen til kassetjen. Ja, så den som går til kassetjen går ikke gjennom den gaten helt tatt, det. Nei. Det er jævlig bra, ikke? Det burde ikke gjøre det. For det... Da er vi liksom sikre at hvis hele gaten fucker opp, så har vi fortsatt en egen gil. Den skjer fortsatt hva som skjer. Veldig viktig i denne situasjonen, det er sånn det gjør det hjemme til meg, og for så vidt at jeg har...
Jeg har jo satt opp en HDMI-splitter som sender ut til TV og capture device. Det å kjøre det via capture device, sånn så det blir helt krise. Jeg vil ha at han er så ustabil, ass. Dessverre er han med det, altså. Det har vært bedre når vi bruker OBS da, siden ikke bare er Elgato Capture-kode ustabilt, men programvaren deres. Det er like ustabilt. Og krevende. Jeg har ikke hatt noe mye problem med det, men ja, jeg kjører jo OBS på en sånn her super high-end PC og sånn. Det er kanskje noe med det å gjøre. Det vil jeg tro. Men det du sa om en 12-volt PC. Ja, og kjører det. Har du en 12-volt PC? Når du sa det, så ble det veldig interessert. Ja, du trenger bare en strømadapter som kommer i 12-volts, liksom. Og det har jeg. Sånn gammel igjen, som er ment for laptops, liksom. 90-watter. Ja, men altså, jeg tror ikke går opp og bruker en 12-volts på PC-en der, for eksempel. Nei, for det her er jo 120-watt-sak, så den vil du ikke få kjørt gjennom 12-volt. Men for eksempel min, da, som er en i7-sak, men uten, for den har jo et skjermkort som krever så sykt mye. Det hadde sikkert kunnet fungert bra. Jeg er interessert i å ha en PC som kan kjøre på batteripakken og bytte av, sånn at jeg tror det var mye av kilden til trøbbel, ikke? Sånn at vi aggregatet og batteripakken. Aggregatet er siste passen på Powerblade, ikke? På basicen sin. Siste passen på Powerblade, det øverste PC. Ja, det er Yogi da Monk, det. Yogi da Monk. Den vinner. Ja, her står det parentes først da, tror jeg. Ja, det har stått det i stund, at han ligger på første. Ja. Andre er han er hos siste bossen, han jo. Prishis? Prishis? Ja. Ja, to tanks henter han. Hva kallte han? Prishis, han vant jo hos nummer 7, han. Hva kallte han? Tanksenteren. Tanksenteren? Ja. Ja, men det var ikke negativ, men nei. Jeg vet ikke hva det betyr, tanksenter da. Tanksenter? Tanksenter? Ja. Hva betyr det? Har du ikke spilt fotball fra det? Nei. Nei, men da... det er ingen av greier, så. Her, eller? Jeg bare sitter her og sier ingenting og later som jeg skjønner ting. Jeg fant det jævla bandet, Peter. Åja. Hva er bandet heter? Second to Sun. Second to Sun, da. Første plate heter Gal Agnostiske Drømmer. Ja. Første... Du hører jo at grammatikken er litt sånn skrall, da. Det er noen av titlene som er sånn helt... Introduksjon av fremmede sæd i dæmon her på Ginnen. Ja, stemmer. Introduksjon av fremmede sæd i dæmon her på Ginnen, var det? Ja. Altså, sote utenomjordiske rull. Hæ? Sote utenomjordiske rull? Rull? R-O-L eller R-O-L-L? R-O-L-L? Altså at det burde vært en T foran for troll, tror jeg. Kanskje søte utenomjordiske rull? Rull? Nei, jeg vet ikke. Hva er rull for noe? Hva er ditt? Jeg tenkte søte utenomjordiske troll var ganske fint i tilfellet. Så det burde jo vært det. Hva er det faktiske norske navn? Det er norske navn, men de bandene er russisk, var det? Mm. Så de har et pirmet, kan jeg si, for de egentlig? Altså, de har prøvd, de har sikkert skrevet en titel på russisk, og så oversatt til norsk, sikkert Google Translate. Google Translate, Google Translate i sånn 2009. Ja, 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 ja. Det er sikkert det de har gjort. Men hva var det du holdt på å si? Legenden om den onde Jesu Kristus. Altså, Japans tarer er jo sikkert Japans tårer, da. Ja, Japans tarer, ja. Genetisk demonisering av romvesener. Og kosebamse. Ja, kosebamse! Så min favoritt er klønete svinekjøtt. Klønete svinekjøtt! Det er så bra titler! Og så har du den siste som er veldig spesiell, da. Jomfru Maria. Hvorfor virker ikke hoppeknappen da? Fødte Dr. House etter dødsfallet av serien. Etter? Dødsfallet av serien. Dødsfallet av serien. Snakker jeg om TV-serien Dr. House? Nå skal jeg holde på sånn! Dr. House, helt spennende. Fucken opp! Hva var det damer heter? Hva er Jomfru Maria? Ja. Har Jomfru Maria vært i House? Eller en person som mener hun er Jomfru Maria i sånn? Nei, det virker, ja. Har han dødt av seg på knappen din? Kan du gjøre den kontrolleren? Du klarte noe, da. Ja, jo, men han svikte. Ikke bra. Er det din kontroller, Egil? Det er min, ja. Er det du som har
skvise han litt på hardt, ja. Faen, det her er jo den kontrolleren som er... Kan jo bare være at den har blitt gammeldags. Prøv å hoppe over når du står den der. Nei, jeg har skyet på den. Jeg har skyet på den. Gidde ikke. Ja, gidde ikke det. Ja, gimmick i level 3. Har gimmick vært med på Big 20? Ja. Har det. Ja, har vi konversjon. Åh, ja. Hadde du visst du gimmick da du var liten? Ja. Ser? Ja. Jealous. Jeg er egentlig veldig fornøyd med at jeg ikke oppdaget det før i voksen alder. Hvor er det? For at det er et fucking amazing spill. Altså, det er favorittnespillet mitt, og det er så digg å bare ha funnet et nespill i voksen alder. Ja, som har liksom bare tatt over favorittplassen til alle mannene. Jeg har bare sett meg hvor amazing det spillet måtte ha vært da du var liten. Altså liksom, at det er som en sånn basis for estetikken du liker, liksom. Fordi det kommer jo inn i 92. Tre her i Skandinavia, tror jeg. Tror du? Er det gøy? Nei, jeg tror det er 92. Ja. Det er litt sånn, jeg digger denne stikker, for det minner meg også. Jeg mener sånn at Euphoria var 92. Sånn happy 90s anime, liksom. Det har liksom en viss... Det var en veldig spesiell stikker. Det ser jo ut som Mario Bros. 3, egentlig. Veldig mye, spør du meg, men... Mario Bros. 3, det? Og... Jeg synes at gimmick henter veldig mye sånn utseendemessig fra Mario Bros. 3. Åja. Så i alle fall vil jeg bare tenke på HUD-en og sånn, men... Ja, det kan jeg gjøre. Men, det er bare sykt digg å få oppleve et så bra NES-spill, og ramle over et nytt et som er så gjennomført som det gimmicket. Ja. Og jeg synes egentlig noen andre NES-spillere er så gjennomført med fysikken til stjernene, og... Ja. Musikken til er jo topp-fucking-notch. Det er jo et NES-spill i et NES-cartridge. Ja, nesten noen lille. Det var jo så... Det var så avansert her i NES-spillere. Du, hvis jeg får så mye peng, da. Ja, men jeg har ikke lyst til å selge. Har du beholdt litt siden barndommen nå, eller? Ja. Åh, shit, det er... Det er et av favorittspillene dine nå, så... Ja. Det er sånn, jeg kommer aldri til å kvitte meg med mitt eksempel. Det har du kart? Jeg har det, ja. Fordi, jeg tenker litt sånn... Hvis du har et så kjært forhold til deg... Ja, altså, jeg hadde jo sånn lucky find av det også, så... Ja, det var kjøttene. Det var jo når jeg drev... Forhold til deg, minnet av Aiden, da. Det er verst der, ja. Ja. Otto synes Mr. Gimmick er veldig oppskritt. Kjeften din, Otto, du har ikke peling. Jeg skal si meg enig, også. Jeg har ikke med meg... Jeg er ikke med meg nestlista mitt her, men det er ikke øverst. Det er det gøy. Men det er høyt opp, da. Toppen for min del, så har du vel Battletoads. Er det en av favorittene mine? Og... Mario Bros. 3, naturligvis. Jeg synes det ene er best. Men det er fordi at jeg hadde det der var min bra. Det er litt vanskelig å si sånn, nei, men... Altså, jeg synes det er mye bedre enn ene, egentlig. Jeg vet ikke hva det er til. Mario Bros. Ja, treene er best enn oss. Yes. Jeg er helt enig. Tror jeg og Egil har ganske lik smak i Nespillet. Ja. Altså, jeg har spilt så lite i Nespillet, så jeg har sånn... Liksom, mange jeg ikke har hørt. Jeg likte aldri helt inn, jeg, men jeg synes det var et bra spill, men ja. jeg likte det ikke som et Mario-spill. Ikke heller. Ena? Nei, to. Toa. Og toa, det? Nei... Og da tenker jeg til og med jeg har den tanken før jeg helt hadde visst at det var Doki Doki, liksom. Ja. Det var ikke det samme, liksom. Nei, det er ikke det samme. Bare sleng en figur, Megaman, inn i en sånn...
Men det er jo noe med spill nummer 2 på NES da, som er ofte litt sånn eksperimentell. Mm-hmm. Så Zelda 2, Mario 2 og ja. Castlevania 2. Altså alle dem er sånne der, de bryter standarden da. Ja, så de feiler kanskje litt sånn sett. Men sånn, de bryter standarden, og så kommer nummer 3 tilbake igjen og gjør det første gjorde bedre. Mm. Det er jo gjerne det som skjer også da. At man prøver noe annet, og så lærer man av spill nummer 2. Mm. Og derfor på en måte finne ut hva, man, hva som blir best av for det tredje spillet. Oh, nice. Men så tenker jeg også sånn at det her var jo på en måte på mange måter i starten av spill. På en måte. Så, sånn større spill enn bare sånn Pong og Pac-Man og sånn. Ja. Så var liksom starten på en ny måte spill var på. Så det var jo ikke noe sånn her at nummer 2 måtte være så så likt det første, det var ikke noe sånne uskrevne regler på det den gang. Mm. Så han prøvde bare å gjøre andre ting med samme karakterene, så var folk liksom, det her kjenner jeg ikke igjen. Mm. Nice. Mycket dick. En igjen. Tre eller fire. Tre eller fire? Nederst i rekka, her igjen. Og pluss, ja, det er fire. Så fire roboter? Åtte. Åtte, sier jeg. Sikkert? Ja, han sa åtte. Han sa, hørte jo han jo at jeg sa åtte. I can confirm. Da sa jeg fire på noen annen, jeg vet ikke. Ja, det kan være. Jeg er et åtte. Kan vi spole tilbake i streamen, og så hører vi to stemmer fra Egil, en som sier 4 og en som sier 8. Kanskje det er sånn, same time, liksom. Kanskje det er sånn Janni... Ja, Janni Laurel. Laurel og greier, ja. Altså... Godt å ikke helt rønne Super Mario. Det ble en rift in the time space. Mm. Det kan Otto si. Han mener at Mario Bros. 2 er det beste Mario. Ja, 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 ja. Du har mye rett, jeg tror. Fortsett fra Mario. Åja. Hæ? Jo, men det er fint at vi kan være uenige om et par ting da, Otto. Jeg er i hvert fall veldig, jeg synes det er veldig tøft av Otto at jeg liker sushi, at der er han. Eller er det ikke sushi? Hva er sushi? Ja, men du... ok. Ja, vi burde ha en sushi-dag, altså. Yes, jeg kan spise både uva. Jeg spiller bare japanske eksklusivs. Sushi, ja, det er godt, ja. Spiser hver gang hjemme, ja. Famicom-dag og sushi, ja. Jeg har forresten bestilt et japan-eksklusiv, eller Asia-eksklusiv spill. Ja. PS4, som skal ta meg hit, så kan du besugle PS-VR-en din. Oh, nei. Ja, oh, fuck. Er det noe sånn der... I'm so down. Er det noe sånn der innetarms... simulator? Det er ikke noe Pornhub 2.0. Nei, det er ikke. Jeg tror det fantes, det er sånn, sånn der, som er liksom sånn, en simulator sånn, som leger som skal kunne bruke for å lære, da. Altså en ordentlig simulator, som, ja. Ikke som tullesimulator. Som endoskopi. Ja, ja, men det tror jeg finnes. Også er det, ja, det er med et sånt periphery, som er litt sånn peripheral, som er litt sånn, ja. Ja. The real thing! Ja. Og det er bare noen som har fått tak i det snart. Det er jo litt... Og gitt ut som et still. Speedrunning. Av endetime-operasjonen. Ja, altså... Billig endetime-simulator. Jesus. Yes! Her er samtale... full... topp. Å, herregud. Speedrunning. Speedrunning av endetime. Da tar det skikkelig til next level, ass. Det var... Det bør ikke være speedrunner i termen der. Ja. Nok ser en midler av hva du bruker. Nå kom jeg på... Nei. Nope. Nei. Jeg bare kom på et eller annet vi snakket om på festen min, andre andre som kommer på. Det skal jeg kanskje ikke si på livestream. Å, nå er det. Jeg husker ikke som jeg har spilt, men... Jeg kan si det kanskje... Hvis jeg husker etter streamen, så skal jeg si det, men jeg skal ikke si det på streamen. Ja. Det er allerede blokket ut, og... ...fører langt tilbake bak i stjernen. Så det er kanskje ikke så farlig, men bare for å være sikker, så vil jeg ikke si det om på stream. Vi har sagt bare ting på stream, liksom, men det er bare...
Vi, vi kan prøve å holde, holde Sibyl det. Vi har allerede snakket om Bill i analen, så kommer vi her. Vi kan liksom, liksom der, vi kan stå der. Hæ? Toucha piggen. Ja, den usynlige hitboxen til piggen. Ja. Det her så veldig showlight ut. Eller, showlight så veldig det her ut. Ja, det er insane grafikk, ass. Mm. Og alle de fargene er digg. Nei, det er hopp over da! Det er digg. Jeg tror først det er digg, men vi hadde ikke helst enn alltid det. Hæ? Ja, vi må ha minst en det er digg i hver playthrough. Det tror jeg vi har hatt siden jeg sa det første gangen. Ja, det er digg, men digg. Åh, oh, åh, shit. Vi må ha noen på knesforlandet. Oi, oi, oi. Men en ting var litt dumt i ene Superman-episoden, så... Eller det er jeg som er dum, da. Jeg snakket om, jeg gjorde en veldig visuell joke med liksom ullgenserne vi hadde på oss. Men jeg liksom bare snakket om dem uten å forklare noe som helst kontekst til liksom hva som var. Altså, jeg tror vi, det var da nevnt i starten av første episoden at Paul sitt innpakket i sånn... Jo da, men jeg sa et eller annet før det, jeg husker ikke hvordan hva det var jeg sa, men det var et eller annet sånn, nå ser jeg fin ut. Og så sa jeg noe mer. Okay. Og så var det liksom, lenge etterpå begynner vi å fortsette. Og så et langt ut i samtalen kommer det frem at det er ullgenser eller noe. Men helt først så sier jeg bare sånn, nå ser jeg lekkert ut når jeg tok med den her. Og så begynner jeg å flire. Og så er det liksom, det er for dem som ser på og ikke skjønner hva jeg snakker om, så sitter folk og sånn, hva tok Petter på seg nå? Tok på seg en hatt, sokka, botta, og så... We never know. Det var sånn en helvete å redigere lyd og sånn på episoden, men jeg så nesten ikke på dem i hele tatt, mens jeg redigerte videoen. Mm. Så, multiplayeren, jeg gidder ikke jeg legger på noen ikon på, eller noe. Nei, det, det fungerer, altså... Vi... Ja, da, Otto, vi følger sånn litt med. Heie på deg, Egga! Du er best i hele verden. Yeah! Jeg vet, her, multiplayer i Superman? Ja, vi spilte multiplayer i Superman, husker ikke jeg? Nei. Og first person... Jo, ok, ja, jo. Det er super compressed ringebanen. Det var masse ringer på midten, altså, det var ingen som skjønte hva vi spiller. Ja, og du vann. Var det jeg som? Du vann, jeg kjørte gjennom sånne her... Ja, stemmer, jeg vant. 100 ganger mer ringer enn noen ja, av dere. Ja, for, stemmer, for jeg skjønte ikke hvorfor jeg vant. Ja, og så var det skikkelig skuffet at du vant på slutten. Og hver gang jeg skulle prøve å fly gjennom en ring, så var du foran meg og fløy igjennom dem, så at jeg ikke fikk til å komme igjennom dem. Yep. Og så når vi sluttet, så bare står jeg der, jeg vant. Jeg bare, hva gjorde jeg da? Jeg vant, liksom. Hva gjorde jeg? Nei, det ga ingen mening. Jeg så jo på det når episoden kom ut. Jeg bare, nei, det gir fortsatt ingen. Vi gjør ikke det, nei. For jeg følte ikke, altså... Hæ? Otto mener hele Norge følger med. Hele Norge, ja. Mine er nye skjer, ja. Det er jo ikke så gjerne. Nei, det synes jeg er bra. Takk for at dere ser på, folkens. Det er kjempekoselig. Joiner jeg litt med chatten nå, så... Er det en annen enn? Gepesso. Ja, det er det. Hvem er Gepesso? Gepasa. Gepasa. Gepesso. Er alle nicknamesen lilla, eller er det bare for at de har valgt samme farge, kanskje, som en gang? Tror du det. Hvis jeg poster noe, så er det noe annet. Det er kanskje admin eller sånt. Jo, det er for at du er admin da. Du, ja, hvis du poster som TSG, så får du annen farge. Eller kan jeg gjøre noe innpå her? Bruker nei, det har, det har med at de velger sin preferred farge på chat og sånt. Ok. Kan du gå inn og prøve å si hei, ja, for jeg skal være grønn. Jeg er grønn. Jeg er grønn. Grønn av misunnelse på skilsen til Egil. Ja, men det... Men sånn, Egil spiller jo bare nesten, da. Så han har jo liksom fokusert skillsene sine på den plattformen. Det var jo morsomt å ha det Egil til som spiller for eksempel... VR? Ja, VR, ja. Men vi har jo fått til å spille et VR-spill. Ja, hva var det? Det er... Rush of Blood, nei, hva? Nei. Å ja, ok. Nei, hva heter det? Hva er Rush of Blood? Hva? Det er Until Dawn VR. Ja. Så det fikk jo Egil til å spille. Ja. Hvem i familien din er som har Twitch-bruker som heter Jepesso, Egil? Jepes? Er det Jørn? Jepes? Bare Jørn, det. Det kan jeg si.
Jørn? Hei, Jørn. Kanskje. Hei, Jørn. Kanskje Jørn. Kanskje Jørn. Hei, kanskje Jørn. Han stolt av å være slekt med det, men han bedre enn deg i Super Soccer. Ja. Det er han. Ok, ok. Det var sånn. Skjønte meg igjen. Ingen som knuser meg i Super Soccer, Jørn. Det vet du. Der er jeg her, grunn. Så. Hvem er han da? Søskebarnet, ja. Nei, vi har spilt Super Soccer siden 1992, da han ble flyttet ut. Ja. Du har ikke noe lademulighet her. For iDevices. Nei. Jeg tar noen over. Jeg kan do the job. Hva har du med? Jeg har med Popper Banks. Robotry. Jeg vet ikke hvor jeg har den kameraen min i så fall, men den måtte jeg uansett da noen har gått og hentet, altså. Might as well løft på skinnet. Ja. Og så er Powerblade etterpå. Hva sa du? Etter jeg tar den neste roboten, så er Powerblade. Ok. Det er jo det beste spillet på lista. Powerblade. Powerblazer. Åh, hva gjorde du nå? Jeg tror ikke jeg vises på webcamen, fordi du sitter gjemt bak PC-en din. Når du for en gang skyld har webcam, så blir det ikke dyste ting. Det er fortsatt Power Blade og Ninja Gaiden på der, ja. Nei. Du streamer og hakker fra deres side, eller våre side? Altså på den... Vi driver å hakke sånt, ja. Ja, det er jo bare den ene brukeren, da. Ja, men jeg hakker på to, hvertfall. Ja. Tre, kjør! Jeg hakker veldig mye til en, og så hakker det litt på resten, da, tror jeg. Se på timeren, da. Den ser jo så lyd ut, så... Den streamsen. Da er det damage streamsen driver å hakke sånn, da. Det er ikke bare vi som har problemer, da. Nei. Hvordan med konemor da? Jeg må passe unga om. Ja, fornøyd med det. Du er fornøyd med det, da? Nei, du har jo sikkert helst hatt lyst til å være med og spille retrospill, da. De siste måneder, du spiller mye. Neida. Det er det som skal til, vet du. Observer, jeg sa bare at jeg må heller støve. Bra spilt, liksom. Bra. Jævlig bra. Skikkelig støtte av akkurat høyene. Ja, du skjønner. Du skjønner hvor seriøst det er, da. Mm? Ja, det er den seriøst du skjønner. Ikke snart for meg. Ja, husker du den? Den tweetet noen nå, skal jeg med. Hva for da? Ikke snopp til meg. Ja, det der. Ja, da var jeg litt... Hvorfor det var å gjøre... Palamedes. Ja, uff. Det er jo bare å pause. Det ble game over på den siste fyren der. Ja. Da ble det noe. Like før, liksom. Så begynte... Jeg vet ikke hvem som var... Men... Begynte å si ting med å gjøre sånn. Ja, jeg tror det var Odin som prøvde å hjelpe deg, for jeg og Rasmus satt fortsatt og prøvde å skjønne hva spillet gikk ut på det punktet her, husker jeg. Ja. Men Odin, du hadde skjønt det, så du satt og var litt sånn, jo, du må prøve å gjøre sånn med sånn og sånn. Ja. Og så begynte jeg bare, ikke snakke til meg. Husker jeg, Odin bare... Splitter når han teleporter ut. Ok, ok. Når han ferder ut av rommet her. Ja. Så må jeg si... Der? Nei. Den gikk gjennom den, Jesus. Ja, ja. Hva er... Det blir... Nei. Det blir det. Da er Powerblade. 45, ikke sant? Da blir det... Da var 50. Du skulle ha fått prøvd Powerblazer. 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 Som er... Nå skal jeg. 5,
4, 3, 2, 1, go! Nå, bare flytter for du kommer over.